Yes! Yes! Velkommen til 19. desember. Det PG's sjette beste spill I 2010. Ja. Og hva, hvorfor har vi med oss vift her? Det ikke fordi vi svetter eller skal vifte vekk et eller annet. Det rett og slett fordi at... Et litt orientalsk tema. Yes, og det handler om... Oi, vi har ikke kommet lenger! Yes! Himmjares lest drachen. Dragens år! Og I alle dager kan alle dragens år om. Faktisk litt kjipt brett. 2-5 spillere over 12 år og 75-100 minutter. Ja, det tar cirka 2 timer. Veldig bra. Men allikevel en 2 fantastiske timer. Dette et spill som verdt å spille. Dragens år inneholder masse. Det altså 12 måneder I året. Det katastrofa, hungersnød, krig, sult, sykdom, elendighet, fred, fyrverkeri og fest. Det snart nyttår, gutta. Men før det, så må du komme deg gjennom dragens år. Du må bygge hus, masse hus du kan bygge. Og ansette folk til å helbrede, sånn at du ikke mister for mange arbeider. De må høste, de må så. De kan gå I krigen for deg. Et hardt og brutalt spill har du glemt av og gitt dem mat. Så dør arbeiderne dine. Det ikke bra. Det skikkelig hardt år. Det skal komme deg gjennom. På den andre siden, hvis du ferdig med for eksempel helbrederne, for eksempel, ikke trenger du mer, da får du bare la de dø. Ja. Så fort og vekk. Bestemmer du selv. Det lagt opp sånn at du kan styre litt handlinga. Hvis det tre spillere, så det tre ting du skal velge. Har du valgt en, så kan de andre ikke velge. Det fire, så deles det mer opp, og så videre. Men har noen valgt det, så må du betale penger, og penger short I spillet. Flotte penger. Men det ikke enkelt å bli... Så rekkefølge, også I dette spillet, viktig med rekkefølgen. Ja, du får velge tidlig, det billig. Du kan satse på å være først, men da må du offre en annen. Så har du den berømmelige bokstrategien. Ja, den kan ta klikken hver. Men hvis du har spilt den noen gang, så skal den være ubetydelig. Ja, hvis alle klar over det, da går det bra. Akkurat som I... Ja, et annet spill vi har Lykkerinos. Hørt. Lykkerinos, for eksempel. Men Dragens år, et hardt år, men et herlig år. Prøv det, spill det. Veldig bra. Opplev det. Peges.